Hei sånn, hjertelig velkommen til en helt ny video her i dag. Jeg har ikke fått så veldig mye tilbakemeldinger, annet enn at dere synes at det her var en veldig kul idé, siden vi ikke har landskapsbygging i spillet her. Jeg har egentlig ikke helt tenkt hva jeg skal gjøre i denne videoen her, men det jeg kanskje tenkte er å begynne litt grann med, i hvert fall ute her, litt om planting og sånn ute der. Så det tror jeg kanskje at du begynner med en gang, og da bare tar jeg og aktiverer Move Objects, sånn at jeg da kan flytte det litt mer fritt rundt omkring her. Så da går jeg og finner noen sånne steiner, kan jeg ta de her? Og så er det egentlig bare å begynne å plassere. Der tar jo litt tid, så jeg plutselig blir stille, så får jeg bare beklage for det på forhånd. Men jeg blir veldig konsentrert når jeg sitter og bygger, så sånn er det med den saken. Kan vi ta den inntil der, og så kan vi ta den litt nærmere der. Og så tar vi den der. Og sånn. Og så tar vi den inntil der, og så må vi prøve å få tettet igjen det hullet her. Og sånn, da har vi ferdig med den siden. Og så er det neste side, samme prosessen. Det her er jo takk og lov noe som ikke tar så veldig lang tid, så det er litt verre med den der steinveggen jeg tenkte jeg skulle opp på baksiden. Men det er godt mulig at jeg kanskje bare, ja, jeg har ikke gjort noen ting med den enda, men som jeg sa i forrige episode av La oss bygge, så er det mulig at jeg kanskje tar den litt utenfor, sånn at dere slipper da å sitte og se på meg plassere steiner, for det tar evig lang tid. Så ja, dere skal få lov til å slippe å se på det, hvis dere ikke har lyst til å gjøre det da. Så skrik gjerne ut hvis dere absolutt vil se meg sitte og plassere steiner. Jeg ser egentlig ikke helt moro i det, men hver sitt smak, der er vi ferdig med den. Og så tenker jeg at vi tar litt sånn terrengmaling. Tar vi dugg eller død. Tar vi den da der. Og da ser det som at det er litt sånn jord. Tar vi det på begge sider her. Sånn der. Og så plasserer vi noen planter her og der. Jeg kommer ikke til å ta noen særlig hensyn til pakker og folk som skal laste den ned. Jeg kommer til å bruke det jeg har lyst til å gjøre, og så forhåpentligvis så blir da ting erstattet her, eller så blir det bare da fjernet hvis du ikke har de pakkene jeg legger inn. Det er litt i forhold til at jeg har så å si alt av pakker her, så ja, derfor så blir det rett og slett bare sånn. Kan vi sette inn kanskje den her? Nei, vet du hva, det dropper jeg. Jeg tar heller inn noe lavere under der. Nei, ikke den. Jeg synes ikke den passer så veldig godt inn, skal jeg være ærlig. Jeg tar opp røret og ser om jeg finner noen fine blomster her og sånn. Jeg kan sette inn den der, den passer jo. Sette ut den der, og så den inntil der. Og så gjør vi det samme på den siden her. Det trenger ikke å være helt likt på begge sider, men i hvert fall det basic her tenker jeg at er greit å ha likt på begge sider. Sånn, og så bare tar jeg og plasserer litt sånn random her og der. Noe jeg egentlig pleier å gjøre er å bare dra litt sånn rundt omkring. Det er for å få litt mer liv i det hele her. Vi setter den sånn der. Vi setter de der. Nei, ikke den. Sett inn den der. Sånn.
Nei, den passer ikke så veldig godt inn, egentlig. Åh, jeg begynner å bli litt sånn halvforkjølet, egentlig. Det er liksom... Fordi når jeg blir syk, så... Altså, jeg slutter bare å være syk, så... Men det har plutselig blitt sånn superkaldt ute. Og jeg har egentlig ikke helt røkket og reagert, så... Om sommeren så pleier jeg å droppe dyne, så da ligger jeg egentlig bare under dynetrekk. Og nå har det blitt så pannkalt sånn helt plutselig. Jeg fikk egentlig ikke helt med om at sommeren har vært her. Så det er jo da naturlig nok da ganske kaldt for meg om natta. Så det gjør da egentlig at jeg har blitt litt sånn småsnufsete. Fordi da ligger jeg da om natta og fryser. Så jeg tror at dyna mi ligger nede i kjelleren etter, men jeg er egentlig ikke helt sikker, skal være ærlig. Så jeg må prøve å finne igjen den. Der, da er vi ferdig der. Og det jeg tenker under her nå, så tar vi da en litt mindre sånn her, og så tar vi da og så vidt legger litt sånn under, så det blir litt mer sånn naturlig. Og det gjør jeg da på begge sider her. Sånn der. Flott, flott, flott. Da var det ferdig. Så er det egentlig da uteområdet oppe her. Jeg er litt usikker på egentlig hvordan jeg vil ha det ute der. Men kanskje vi skulle tatt noe sånn der treberg av noe slag. Nei, den passer ikke så veldig godt inn. Den passer litt bedre, synes jeg. Sånn. Ja. Det tenker jeg er greit. Og så kanskje... Kanskje jeg skal prøve å få inn noen sånne stoler eller noe sånt nå her. Får. Og så går jeg da på utendørsmøbler, og så kanskje ta den. Den var jo egentlig ganske fin da. Ta den på begge sider her. Og så tar vi da noen overflater, tar noen sånne småbord og anslag ute her. Egentlig det mest perfekte her hadde vært et sånn rundbord, men det finnes jo ikke spillet. Nei, den der skal vi ikke ha. Den var ikke fin til der. Jeg er litt usikker på hvordan den skal ha det ute. Så jeg bare lar det være sånn moment. Og så kanskje vi skal begynne å prøve oss på innsiden her. Ja, hvordan vil jeg ha det her? Altså... Her så kommer det da et inngangsparti. Jeg tror kanskje at vi skal begynne i overetasjen i stedet for nede. Så da tenker jeg at vi gjør sånn her. Og så fjerner jeg det noe der nå. Jeg gjorde noe i hvert fall. Da gjør vi sånn. Og så fjerner vi den veggen der. Ja, det tenker jeg går greit. Og så... Nei, vet du hva? Jeg tar den litt lengre. Og så kanskje får jeg ned trappa her da. Tenkte kanskje den trappa her i den gråfargen der. Og så går vi da ned et tak. Hvordan ser det der ut da? Ja, det går da det der. Går helt fint. Ikke noe problem. Og så tenker jeg da et gjære her. Jeg tror kanskje jeg skal ta den her. Jeg tror kanskje at jeg er nødt til å skifte trappa, fordi jeg glemte litt hva slags stil jeg prøvde på her, så jeg var på vei over da til den litt mer moderne stilen som jeg vanligvis pleier å ta. Så da bare skifter vi ut den trappa der med den. Og så tenker jeg at vi da tar den inn til sånn, tar vi den da sånn, og så gjør vi da sånn, så har vi da en liten sånn gang der.
Det er mulig jeg kanskje gjør om den gangen bitt litt, men det får bli litt senere. Og her da, så setter jeg da inn en sånn dør. Kan vi sette inn den der. Den passer fint til. Oppe her så må jeg da ha kjøkken og stue, tenker jeg. Og kanskje et lite bad, hvis jeg får det til. Men jeg er litt usikker på egentlig hvordan jeg skal få til alt sammen her, men vi prøver. Da tar vi da en sånn her. Det er da egentlig ganske greit. Et lite bad her. Vi trenger ikke noen dusj eller noe sånt der. Og så tenker jeg da kanskje sånn kjøkkenkrok og sånn borti her. Og sånn spisearealet der. Vi kan da bare ta og dele av den der nå. Og så borti her da, så blir det da... Jeg tenkte kanskje å ha en sånn kontorpult der. Og så tar vi da den her, og så setter vi inn den. Den kan ikke gå midt på, selvfølgelig. Så da bare setter vi den der, egentlig. Og så gjør vi det samme her. Setter vi den sånn den der. Så har vi da stue og sånn her. Det ble egentlig en veldig stor stue, men... Jeg tror egentlig det skal gå ganske greit allikevel. Da kan vi få en litt sånn forskjellig her. Så, da går vi da ned hit. Hvor mange soverom vil vi ha først og fremst? Det er jeg usikker på, så vi kan nesten bare ta det litt som kommer. Da tenker jeg da kanskje at vi kan ta et bad bort her. Og så tar vi og forlenger den gangen her et tak. Sånn der, da har vi den i hvert fall. Og så tar vi da sånn, så har vi da et sånn stort bad her. Og så var det da å prøve å få til noe soverom her da. Ja, det var jo enklere sagt enn gjort egentlig. Jeg tror kanskje at jeg gjør sånn her på begge sider, for da har vi da to soverom der, og de får begge to inngang der, gjør de ikke det? Jeg tror jeg skal få inn en dør der. Tror jeg ikke skal være noe problem. Og så kan vi da ha... Altså de kan da kanskje dele det badet der, og så kan da foreldrene ha et eget bad her. Sånn, de har da soverommet sitt der. Det tror jeg kanskje er greit. Kanskje jeg vil gjøre det litt annerledes. Jeg er litt usikker, skal være ærlig. Fordi jeg kunne jo hatt... Jeg bare fjerner den veggen her. Oi, det var feil knapp. Jeg holdt ikke inne knappen, det er vel egentlig mer riktig ord å si. Fordi det som er da, er jo at badet blir jo stumørt på grunn av at jeg da ikke får noe lys inn der. Ja, hvordan skal vi løse det her? Det jeg tror jeg gjør er at jeg tar inn et ekstra vindu på begge sider, sånn at vi da får fire vinduer der. Og så får vi da inn fire vinduer der, og så tar vi da fire vinduer her. Og det samme... Her blir det litt flere vinduer, men det tror jeg kanskje bare er greit. Sånn. Og så tar vi da og setter inn en vegg. Sånn. Her kanskje. Kanskje litt rar form på den der, men det tror jeg skal gå greit. Nei, jeg vil ha den kanskje et tapp ut her, for da tenker jeg et sånn lite boken-closet der. Ja, men det tror jeg egentlig er ganske greit, egentlig. Slik. Da går vi opp hit, og så tar vi da den bua ned hit. Vi tar den der, og så trenger vi da et eget for... For det er et normal høyde vi har der, ja. Vi må bare få inn en dør der. Kanskje jeg skal ta inn døra her. Det tror jeg kanskje blir best.
Hva slags dør vil jeg ha her? Den er jo egentlig veldig grei. Kan vi sette den der, og så kan vi sette den der, og der. Og en der. Tror jeg kanskje at jeg bare begynner rett på badet her, ja. Jeg fikk egentlig en veldig kul idé en gang. Det var da med den her. Så den tror jeg kanskje at jeg har lyst til å ta på nytt igjen her. Med det gulvet der. Jeg skal bare fjerne rutenettet. Sånn. Og så tar vi da en sånn helt enkel... Jeg er veldig glad i de fra den der... nå husker jeg ikke engang. En dag på spa! De flisene der. Så jeg tror kanskje at vi bare skal ta... Ikke den. Nei. Hvordan ser den ut da? Den ser grei ut. Og så tar vi da noen sånne detaljer. Nei, det var bedre med den andre der. Sånn der. That's kind of cool. Kjæreste seg egentlig litt med de to fargene der. Men jeg tror kanskje ikke at jeg klarer å få til noe bedre, egentlig. Kanskje det var bedre med den der. Ja, jeg tror kanskje det. Og så skal jeg bare ta og se på den her, om en av de andre er bedre å ta her. Nei. Nei. Nei, det er nok den der som er best også. Nei, herregud. Nei, herregud. Vi tar den her. Sånn. Og så setter vi da inn noen sånne persienner av noe slag her. Dekorasjoner og gardiner. Og så setter vi inn da de to der. Det er litt mørkere der, men det går helt greit. Og så inn i hjørnet her, så setter vi da inn en dusj. Kan vi ta en sånn som det her. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å sette inn den der, ja. Den som kommer med foreldre og barn. Så jeg må finne... Den var jo egentlig ganske passende til her. Sånn, og så setter vi da inn et toalett i hjørnet her. Ta en sånn standard en der. Og så trenger vi en vask. Den tenker jeg at vi setter da her. Skal bare se om jeg får satt inn en benk der som kan passe til. Kanskje best med den her. Og så bare øker jeg så fint den her litt. Jeg tror kanskje at jeg skal gjøre om fargen på... Jeg skulle ønske at det gikk an å ha sånn mørk nede, og så lys topp. Det hadde egentlig passet litt bedre her. Sånn som den der da, men der krasjer teksturen. Det er jo da et problem. Den går egentlig ganske greit. Da kan vi ta den i stedet for. Den var litt annerledes enn den andre, men det går helt fint. Sånn. Og så tar du da et speil. Den går ikke. Jeg tror kanskje jeg kan ta den her. Kanskje tar du den. Setter vi inn litt sånne små dill og dall her, som vanligvis pleier å være på et bad. Skal jeg bare flytte? Oi, ikke den. Jo, vi kan ta den. Og så bare... Ok, jeg klarer ikke å snappe den langt nok bort, så bare flytter vi den dit. Sånn.
Den der. Trenger en sånn såpedispenser som vi finner der. Jeg tror kanskje jeg skal skifte plass på de to her. Den stammer der, og så tar jeg og flytter de tannbørsene her nede dit. Så kanskje jeg bare setter inn en liten sånn plantanslag her. Nei, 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 herregud. Did not fit. Nei, vet du hva? Jeg dropper det. Sånn. Og så tenker jeg i det hjørnet her, så setter jeg da inn en sånn skittentøyskurv, og så skal jeg ha en de her også. Så jeg bare setter dem unna med en gang. Så husker jeg aldri hvor jeg finner den. Der var den, vet du. Jeg skal bare skifte farge på den til litt mørkere. Sånn der, og den også tror jeg måtte skifte farge på, sånn at den ikke sklir rett inn der. Vi tar den der, for eksempel. Sånn, og så er det da den der, der trenger vi. Der. Så setter vi inn noen sånne morgenkåper her. Kanskje ikke ta de klisslik farge, så er det fint. Vi tar en blå, en beige. Og så kan vi sette noen sånne, sånne. Sette inn to stykker. Vi tar en på hver side da, for eksempel. Sånn. Og så her så tar vi da inn en sånne, og jeg skal bare skifte litt kjapt farge på den. Der. Så tror jeg kanskje at vi bare skal ta en sånn lite teppe her, for det pleier du å være på barn. Jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg snudde den rundt, men det får noen bare være. Og så tenker jeg at under der så kan vi på en måte ha et sånn lite sånn sluk. Kanskje ikke ta så langt ut, som mer der. Kanskje den er litt der. Nei. Tar den. Og så er det lys. Da er det naturlig at vi setter da en her. Slik der. Og så kan vi sette en her, kanskje. Og en der. Vi tar en for doen der. Da ble det egentlig ganske greit med lys der nå. Ferdig med første rom. Fantastisk. Det er mulig jeg kanskje kommer til å gjøre om litt etter hvert her. Så don't worry. Her nå så trenger vi da et gulv. Jeg er egentlig veldig glad i det gulvet her. Det er fra basespillet, så jeg tror kanskje at vi skal ta det. Og så bare endre litt retninger som gir litt mer sens. Hva der er? Sånn der. Flott, flott. Da begynner vi her. Jeg er litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det med tapet og sånn her, så jeg bare venter med det helt til slutt. Men inne i hjørnet her, så er det jo logisk med da sånn lite bord. Så det jeg tenker da, er at vi kan bruke det her, bare skifte litt farge på den. Kanskje vi skal ta den der.
Og så bare setter vi da inn et bilde over der. Setter vi inn det der. Skifte farge på det. Sånn, passer litt bedre inn. Sånn. Så setter vi inn da en plante her. Sånn der, og så vi tar en sånn den. Vi setter inn en liten lampe i midten der. Sånn. Og så er det vel noen sånne magasiner sånn, under dekorasjoner. Husker aldri hvor jeg finner det, men ja, vi prøver å se etter dem. Vi sabler med seder, var det kanskje. Ja, vi kan gjøre sånn, og så kan vi da sette inn er det noe? Bøker, kanskje. Ja, den skal bare snappes opp dit, så det orker jeg ikke. Vi setter noen sånn rote ting der. Sånn, og så kanskje en... Nei, den skal bare snappes opp dit. Ja, den ser greit ut. Oi, jeg har glemt å ta gulvene her. Først og fremst, taklys. Inne her så tenker jeg da kanskje en sånn den er grei. Så, hvordan tenker jeg gjør det her nå? For det her skal jo bli et sånn lite sånn walk-in closet. Dekorasjoner, og så går vi da på veggpynt. Vi tar med de her mer klassiske tingene her. Sånn der, og så kan vi da sette inn sånn skogreier under der, som alle husker hvor jeg finner, selv om jeg egentlig har brukt det 1000 ganger. Kan vi bare sette inn den der. Sånn. Ja, så her så tenker jeg da at vi tar noen sånn speil og noe sånn. Sånn, vi har det egentlig ganske greit det der. Vi setter inn to sånne her, bare for å få det litt mer koselig. Kanskje skifte til sånn. Ja, men jeg tenker det går greit, ja. Kanskje ta inn et lite teppe her også. Bare for moros skyld. Det ble litt sort, og det ble i hvert fall for sort. Jeg har ikke akkurat noe som passer her da. Nei. Nei, den passer ikke så veldig godt inn, dessverre. Nei, nei, nei. Ja, men jeg tror vi bare dropper teppet innover, ja. Det går helt fint. Sånn.
Og så senga deres. Nå har jeg jo litt sånn vanskelig vinkel her nå. Men jeg kan jo eventuelt bare flytte den døra bort dit, kanskje. Da får jeg egentlig veldig stor plass borte her, hvis jeg tar senga her. Ta den tilbake. Og så bare tar vi en komfort, og så tar vi den der. Og så må vi ha... tenker kanskje den her. Den. Nei, vet du hva? Jeg tror vi setter den der, ja. Og så må vi ha en sånn fine nattbord her. Ja, de passer egentlig helt greit. Slik, og så setter vi da inn lys på de nattbordene. Tror jeg tar den der. Og så her så setter vi da inn... Nei, det trenger vi ikke, fordi... Nei, vet du hva? Vi setter et klesskap her, fordi... det her blir liksom mer bare sånn penklær og sånn. Lagring, og der. Kan vi da sette inn den der. Sånn her, så tenker jeg kanskje da å få en... kanskje den? Så er det typisk sånne foreldre... nei. Nei, ikke den her. Det kan vi heller ha oppe. Jeg vet liksom ikke helt hva annet de skulle hatt inn der, så det går egentlig veldig greit. Sånn, og så setter vi da inn sånne persienner over der. Jeg vet at den klipper inn senga, men det, jeg får ikke gjort noe med det dessverre. Og så trenger vi da noen persienner over her. Sånn, der. Og så setter vi da inn en stol i hjørnet her. Hvilken skal vi ta? Altså, det jeg kanskje tenker er enklest for meg, er å ta det litt sånn klassisk, som møter litt mer sånn moderne. Så det kommer jeg egentlig til å gjøre. Oi, den der var egentlig litt kul. Sånn, da tror jeg tar den der, og så er det da veggmaling. Så tar vi den der, og så egentlig veldig godt, og så setter vi da den inn der også. Så tenker jeg kanskje en litt annen tekstur i hjørnet her. Nettopp det jeg egentlig snakket på, at prøve å få litt sånn ulike, altså litt sånn klassisk som møter moderne. Men jeg er ikke helt sikker på da, hvordan jeg skal gjøre det her, så det passer ikke helt inn der. Så vi filtrerer her farge og blå.
Ja. Det var egentlig ikke så veldig mye som passet inn til den veggen der. Den kan du kanskje passe til. Egentlig ikke. Nei, vet du hva? Vi bare dropper det der. Og så trenger vi da et teppe under senga. For jeg pleide å ha det før vi bytta seng, og det var egentlig veldig chill sånn på kalde vinterdager, var det jeg egentlig skulle si der. Nei, ikke den. Ikke den grønne der, og så forstørrer vi den bittelitt, sånn der, fantastisk. Så trenger vi noe litt pynt oppå her. Nei. Jeg synes ikke den der var noe særlig fin. Kan vi sette inn den her oppå der. Alt pluss 9. Kan den gå et tak høyre opp, eller svever den da? Det går greit. Sånn. Hvordan ser det ut på nattestid her nå? Ser helt greit ut i alle rom, egentlig. Litt mørkt bort til den kroken her, synes jeg. Men da tar vi... er det By the Bug den koden heter? Jeg tror det var det. Og så går vi da under lys og Miss Lunches... Nei. Var det Debug da? Oi, hva gjorde jeg nå? Debug? Nei. Help! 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 Hvorfor får jeg ikke opp hjelp da? Jeg ba om hjelp! Å Gud. Nei, jeg husker ikke hva den koden er i det hele tatt, så... Den er egentlig veldig simpel, så jeg husker den sikkert etterpå. Men ja, det får bare være. Vi har ikke tid til å drive og dille med sånne ting her nå. Jeg synes kanskje at det mangler noe i hjørnet her. Kanskje vi skal sette inn den sånn her enn. Yes, det kan vi gjøre. Og så synes jeg egentlig at det mangler noe over her, så kanskje vi skal ta en... Jeg har egentlig litt lyst til å sette inn en plante her. Nei, den passer liksom ikke helt inn. Det er det som er problemet. Jeg tror jeg setter den der, da. Ja. Jeg husker fortsatt ikke den der debug-koden. Det irriterer meg skikkelig, for den er egentlig kjempesimpel. For jeg husker når jeg sitter og bygger vanligvis, men akkurat nå så står det helt stille hva den heter. Ok, så det jeg gjorde her nå, det er at jeg googlet det, og så fikk jeg opp koden. Så det er BB
Punktum. Show hidden objects. Som. Der, vet du. Da kommer det opp her. For det som er så genialt med de her, er at det er sånn her jemte lys, så selv om du ser dem her nå, så vil de ikke være synlige i levemodus. Så det er jo egentlig litt genialt. Sånn. For da får jeg lyse opp de her, de litt mørke områdene der. Fantastisk! Men vet du hva? Nå er det egentlig på tide her å gi seg. De tre kvarterene her gikk egentlig veldig fort. Jeg tror egentlig ikke at det er noe særlig mer som jeg tenker her å gjøre, for det er et soverom for voksne, så det er liksom ikke så veldig mye å sette inn og sånn. Jeg kanskje kunne hatt en sånn plan... Nei, vet du hva? Jeg dropper det. Eller kanskje jeg kunne hatt den her. For det er jo godt med lys inn her, så vi kan jo for så vidt ha en plante her. Vi prøver å tenke litt sånn realistisk også. Hvordan et realistisk bad ville sett ut. Men husk, det er The Sims. Altså, seriøst. Du trenger ikke å ha det sånn helt nasig her, liksom. Sånn her. Setter vi den der da. Egentlig så hadde jeg litt lyst til å sette inn en sånn bare vegg av noe slag. Åh, nei, nå har jeg tatt inn den der. Så da får jeg plutselig opp masse her. De her. For da får jeg på en måte skilt doen litt unna resten. Og så bare flytter jeg da den her litt lenger bort. Ikke så langt bort. Sånn der. Kanskje flytter toalettet litt inn. Setter vi den der, og så flytter vi den dit. Her er den i linje der nå da. Jeg tror kanskje den her er litt for høyt oppe. Og der blir den for høyt. Hæ? Ok, vent litt her nå. Sånn. Og så setter vi da inn en ny en her nå. Sånn. Der, og så tror jeg kanskje at vi da tar den der veggen her, for det ble veldig hvitt borti her. Jeg tror kanskje at vi gjør sånn her, ja. For det ble liksom så veldig hvitt borti ved hjørnet her. For det doen og dopapiret og lyset, bare vi gjorde alt så det ble så blendende. Men da er det på tide å gi seg. Nå har jeg fått inn litt mer inn på badet, og det er godt mulig at det kanskje endrer litt mer etter hvert. Det får vi nesten bare se av. Men uansett, takk for meg nå, og så ses vi igjen på torsdag med mer Disney. Ha det bra!